Kan jeg være med på ørene, for Tove vil høre godt? Kan vi ta nevene på munnen, for vi må synge godt? Kan vi ta nevene på magen? Vi må puste godt. Og så må vi ha nevene ned i fondet. Sånn. Og så teller Tove til 1, 2, 3, 4. Vi er velvete, velvete.